Okay. And zoom it on there. Hvor den da? Der da, må den lenger ned, man. Jeg kan liksom lese bevegelsen denne i flyet, så jeg kan liksom bare følge flyet helt perfekt. Fra da jeg begynte å filme, så har det gått 3 minutter nå. Og tilskuer også. Skal vi lande nå? Det har gått 4 minutter og 40 nå.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1
To jävla gökar som står och ser på. Ska vi se. 1, 2, 3. Och bommar du lite väl? Är det hjulet? Han fikk jo smekt noen lommer etter, så han springer nesten ikke til høyre. Åh! Gud, det ble det kjært. Hva er flattjern på dette flyet egentlig? Ja, bongas. Maksimalt med fart. Greit nok det da. Trenger egentlig ikke gå noe spesielt fort, tror jeg. Det jo bare... trener, så det skal ikke gå fort. Synkte så krapp i filmingen at jeg hoppet trinn. Kjente jeg bare gikk opp og tær, jeg bare oi, oi, oi. Åh, helvete. Skjedde det nå? Jeg har stilt det nå til vanlig, så er det ikke store bevegelser på jorda. Nå skruer jeg over kroppen her, så blir det en jævlig bevegelse. Så nå kan du nesten trikse litt da? Ja, jeg tør ikke. Jeg vet ikke hvor mye han ligger på det. Så hvordan han endte opp i sunnvapen. Så mye kraft, så... Sidoer kan jeg ha det, vet du. Det er derfor du gleder deg til å få igjen noen andre flyet, da. Ja. For det kan du leke litt mer med. Litt. Men... Kjøpt en dogfighter, vet du? Ja, det er det. Noe alle har en dogfighter. Det er akkurat noe det jeg sa med. Ok. Ja, det er den... Ja, det er den som har vingespenn på tre, da. 3 meter. Nei. Det er noe is.
Nei, 1,80 var det ikke. Isopor på 1,30 eller noe. Og 1,30? Det er undring, altså. Det er helt sprø. Sprøtt, vet du hva du gjør nå. Ja, det er sånn som den der Odd-Geir hadde. Ja, noe lignende. Sånn det lille japanske flyet? Ja. Bare sprø. Ja. Ja, det gikk jo noe jævlig. Faen, det flyttet på seg, det husker jeg, med det der lilla røde flyet til Espen. Det var sykt, det. Du har feller, men. Du vet hvordan det er for god. Mm? Det var så å si tid, ja. Etter 7 minutter, så er det nettopp. Jeg filmet snart 6 minutter, så.